Håkon Tverrfjell, 25 Espen Thomassen. Vi tar Skjervøy, nummer 15 Admir Lesar Kavica, nummer 21 André Kjelsberg, nummer 11 Benjamin Moen, nummer 1 David Molnar, nummer 26 Emil Pedersen Winter, nummer 17 Even Rikardsen, nummer 30 Flavius Olaru, nummer 12 Jørgen Mikael Nilsen, nummer 14 Mathias Brun Bjørkmo, nummer 23 Mathias Oliver Olsen, nummer 22 Mats Pedersen, nummer 24 Nikolai Gams, nummer 18 Sebastian Sebergsen, lagleder Ingvild Pedersen, Ivar Solvang og Ørjan Henriksen. Ja, og disse lagene har også møtt hverandre tidligere i innledende spill. Det var en kamp som Skjervøy vant 7-5. Men nå er det finale, nå er det helt blanke kort, og det er Skjervøy som har det første angrepet. Kommer ut på venstre kant, en prøver seg på en lob, men den går ved siden av mål. Ja. Vi ser også her at nivået er bra på guttene. Jeg så blant annet Skjervøy gikk opp på et skudd, Nedskogen sin høyre bekke, han gikk høyt opp og blokkerte det der. 0-0 altså, kampen var i 18 minutter, og Arne Tøytesen skulle bare ta oss videre i finalen. Ja. Nedskogen ser at de har bra fart på ball, vrir utover til venstre, helt utover venstre kant, men litt ukonsentrert i mottaket der, gjør at Skjervøy får et innkast. Skjervøy på tur opp, spiller seg rolig oppover, midtback og over på høyre sida. Ser at de spiller i backrekka si. Kommer en kantovergang fra høyre, det åpner rom ute på høyre sida. Streken plasserer seg ut der, og nummer 21 på Skjervøy prøver å gå i den luka som var, men forsvaret til Nedskogen fanger han ganske lett opp. Frikast for Skjervøy. Midtback får en plassskifte. Nok et plassskifte. Nummer 21 skårer. Nummer 21 gir Skjervøy ledelsen. Nummer 21 André Kjelsberg setter inn kampens første mål. 1-0 til Skjervøy. Nedskogen i angrep ut til venstre kant, spiller tilbake i back, midtback, over på høyre side. Litt klabb og babb, resulterer i at Skjervøy får forball. Så i det forrige angrepet som var at det var fine plassbytter på, mellom både backa og så også kantoverganger fra Skjervøy. Så de har trent på en del kollektive ting. Her kommer nok en kantovergang fra høyre. Skaper store rom ute. Ballen kommer ut dit. Nummer 21, det er han, André Kjelsberg, prøver seg på et skudd. Men Nedskogen sin keeper Thomas Rokstrud, han er med på notene denne gangen. Nedskogen i angrep. Tverrfjell midtback, spiller over til høyre kant. Høyre back prøver seg, men det er en liten kollektiv bearbeidelse i forkant, men det blir et frikast for Nedskogen. Midtback, venstre back, ut på venstre kant, tilbake i midten. Kommer det en kantovergang fra høyre på Nedskogen, prøver et innspill til strek, men blir effektivt stoppet. Nedskogen med ball i angrep. Tverrfjell opp på et skutt og skårer. Nummer 24, Håkon Tverrfjell, sørger for utligning 1-1. Da blir det utligning for Nedskogen. Skriver 1-1. Skjervøy i angrep. Her ser vi et plassbytte mellom backene. Spiller tilbake mot venstre. Innspytte strek. Får ikke snapp alene, men det har vært en holding inne på strek som gjør at Skjervøy får et frikast. Spilt i fire minutter av kampen. 1-1 mellom Skjervøy og Nedskogen. Gutter 12 år. Første års gutter 12 år. Kommer plassskiftet. Skuddforsøk fra nummer 24 på Skjervøy, Nikolai Gamst, men Thomas Rokstrud har ingen store problemer med å plukke den. Skjervøy har imidlertid fått et frikast og beholder ball. Ut på høyre sida, her er det ledig. Det er nummer 30 som får et skuddforsøk, Flavius Olaru, men han står nede i målgården når skuddet går. Og
Det var blåst frikast for Nerskogen. Kommer en kantovergang fra Nerskogen. Mye rom ute til høyre. Den prøver et innspill til strek. Blir fanget opp av Skjervøy sine midtspillere. Litt tilsnakk fra dommer. Litt unødvendig mye holding kanskje på den. Jeg antar at det det han får beskjed om. Ingen gule kort. Leder de ute til høyre. Skutt og fin redning av keeperen nummer 1 til Skjervøy. Keeperen som heter David Molnar. Nerskogen med angrep. Her kommer Håkon Tverrfjell igjen. Sett ballen akkurat på samme plassen som i sted. Veldig bra utført skudd av Håkon. Før Nerskogen opp i ledelse 2-1. To skudd, to mål. Bra kraft på høyreslegga til Håkon Tverrfjell. Da har Nerskogen snudd det. Men nå er det Honningsvåg som er i angrep. Håkon Tverrfjell fanger ballen ut og snapper. Nerskogen får kontroll, spiller seg rolig opp. Roer litt ned. Skal vi se om vi igjen får en... ja, vi får faktisk en fotfeil. Og så er det litt unødvendig at man sparker ballen når det er blåst. To minutter på Skjervøys spiller nummer 2, Steinar Mo. Ikke tilsiktet, men det å kaste bort ballen etter blåsing, det er gjengått med å be om to minutters pause. Frikast for Skjervøy. Ligger under 1-2 i denne kampen mot Nerskogen. Finalekampen gutter 12 første års. Angrepsfeil. Nerskogen som er en mann mindre. Tar selvfølgelig veldig god tid i det oppbyggende spillet. Spiller hele backrekka ut til venstre kanten. Inn mot midt igjen. Ut på høyre kant. Ser at de har offret strekspilleren. Her kommer Håkon. Håkon, en kanon! Håkon Tverrfjell setter sitt tredje mål. Og om de andre var bra, så Håkon, den her var super. 3-1 til Nerskogen. Da ser det ut som Nerskogen har festet et grep. Da får de en revansje fra den innledende kampen hvor de tappte. Men det her er masse tid igjen. Det var over 10 minutter igjen av kampen. Nerskogen fremdeles med en spiller mindre. Håkon Tverrfjell utover til høyre bekken. Som blir såpass hindret i skuddforsøket sitt at han får et frikast. Nerskogen beholder ballen. Over til høyre bekk, nummer 7, han Edvard Simensen. Tverrfjell, over til venstre bekken. Her kommer Håkon igjen, Simensen. Ut til høyre kant, som forsøker seg på et skudd, men den gikk til side for mål. Skjervøy med ball, vi er halvspilt i finalekampen. Og akkurat i det øyeblikket så blir Nerskogen full lag. Kantovergang fra Skjervøy, inne med 2 og 3 strekspillere faktisk nå. Ja, det er mye rom der de har forlatt. Men Håkon Tverrfjell er ute og snapper det. Går han hele veien. Får til en avslutning, og en nydelig redning av keeper, men dommeren mener at Tverrfjell, han blir hindret i skuddøyeblikket, og straffe er meldt. Nummer 25, Espen Thomassen, skal ta det for Nerskogen. Mulighet til å øke til 4-1. Det gjør han ikke, for keeperen til Skjervøy tar en flott redning. David Molnar i målet til Skjervøy. Hold Skjervøy inn i kampen. Stillingen er fremdeles 3-1. Skjervøy i angrep. Roer det litt grann ned. Jeg har registrert at Skjervøy har vært flink på plassbytta, og her får vi en plassbytte. Nummer 21, skårer! Et drapt skudd, det er André Kjelsberg.
skårer sin sitt andre mål og Skjervøy sitt andre mål og reduserer til 2-3. Fint rapt skudd av venstrehente André Kjelsberg. Nerskogen, innspurt til strek. Den tar Skjervøy seg av, roer det litt grann ned. Litt klabb og bab, og Nerskogen fanger opp den ballen. Har muligheten til å gå ytterligere opp I ledelsen. Skjervøy ganske offensiv I presset sitt nå. Støter ut på 9-10 meter. Skaper rom bak. Venstre bekken til Nerskogen som prøver å gå gjennom, men stoppes. Frikast. Over på høyre sida. Simonsen som prøver et skudd på drag. Kommer ikke gjennom. Og inn mot midten. Blåst frikast igjen. Nå står Skjervøy bra I forsvaret. Vært et langt angrep. Simonsen kom med et skudd, men nok en gang I mål hos Skjervøy. David Molnar redda et straffe, redda dette skuddet nå. Holder Skjervøy inn I kampen. Sist han redda, så gikk Skjervøy opp og skårte. Skal vi se om det samme kan skje nå. Her kommer nummer 11 med et skudd på drag. Yes! Veldig bra skudd. Nummer 11, Benjamin Moen. Skal ikke Benjamin Moen Solvang. Skal ikke forundre meg om han I slekt med Stig Tore Moen. Det en veldig sterk handballfamilie som kommer fra Skjervøy. 3-3, og det blåst nok en straffer for Nerskogen. Skjervøy-spillerne inn I feltet og dekket. Nummer 7 for Nerskogen, Edvard Simonsen, gjør seg klar. Og skåret. Meget bra plassert der, Edvard. Før Nerskogen I ledelse 4-3. Edvard Simonsen for Nerskogen. Det har vært en jevn kamp. Og det nok av tid å gjøre det på. Over, litt over 6 minutter igjen av finalekampen. Kommer Skjervøy. Ut til høyre back. Vrir spillet tilbake. Og nummer 11, innspill til strek. Blåst et frikast. Til en liten opplysning så sier jeg at du klar over at det 10 dommere fra Bergen I Altahavn? Som skal dømme 10 dommere fra Bergen. Ja, jeg snakket med noen av dem I går. De glad for å være her. Og det alle jo egentlig glad for å være I Alta og Alta-turneringen. Ja. Og spesielt hvis du fra Bergen, så det her må være megabra for dem. Og så det fint for dem å komme til noen kuldegrader I stedet for regn. Yes. Yes. Nei, da du skal bare ta finalen videre. Du står 3-4, altså 4-3 til Nerskogen. Ja, Nerskogen I angrep, innspill til strek. Men strekspilleren ned I målfeltet når skuddet går, så det fremdeles 4-3. Skjervøy I angrep, bygger seg rolig opp. Det ser ut som om nå skal det settes noen avtaler. André Benjamin Moen Solvang I midt spiss, så bytter han over. Helt ut på venstre kant. Her kommer Moen Solvang igjen. Det ledig I midten, men Nerskogen flink og tett igjen det luka som var. Skuddforsøk fra Skjervøy. Benjamin Moen Solvang, men denne gangen går skuddet over. 4,5 minutt igjen. Skjervøy har 3, Nerskogen har 4. Nå det Nerskogen som I angrep. Ser at Skjervøy ligger nesten ute I en 5-1, innspill til strek, og nok en gang så det straffer. Nok en gang så man inne I målfeltet og dekker. Edvard Simonsen, han skårte på den forrige straffen, skal han gjøre det igjen? Det gjør han! Edvard Simonsen sitt andre mål, sin andre straffer på rad. Fører Nerskogen I ledelse 5-3. Og vi har under 4 minutter igjen å spille. Var det grepet som Nerskogen satt på denne finalekampen? Vi får se. Det et avgjørende angrep for Skjervøy nå. Plassskiftet. Frikast for Skjervøy. Her kommer Moen Solvang.
får to forsøk, og det andre sitt klistret i krysset, Benjamin Moen Solvang. Sin andre scoring reduserer for Skjervøy 4-5. Tre minutter igjen av finalekampen mellom Nerskogen og Skjervøy. Nerskogen i angrep. Her kommer Edvard Simensen, kommer hele veien igjen nå. Skåre. 6-4. Edvard Simensen har nå tre på rappen. Frikast for Skjervøy. Han var helt oppe i ryggen, men Nerskogen øker ledelsen. 2,5 minutter igjen av kampen. Og Nerskogen tar seier i første forsøk. Igjen så det Benjamin Moen Solvang kommer igjennom. Fin piruett, kurer av sin oppasser og putter den i mål. Da det jevnt. Skjervøy kommer helt opp i ryggen på Nerskogen. 6-5. To minutter igjen av kampen. Skal vi se om Nerskogen klarer å feste et ytterligere grep. Det igjen Edvard Simensen som forsøker seg. Simensen og Tverrfjell som har notert seg og vært markant på Nerskogen sitt lag. Det kommer til en kantovergang. Vi får en sperre ut mot høyre. Det sperre for Simensen, men den sperra feil. Og Skjervøy har ball. Muligheter for utligning. 1,5 minutter igjen, Frank. Det dramatisk i Altahallen. Nerskogen som man må kunne si at selv om de spiller mot klokka, så det hjemmelaget. Og Skjervøy blir et godt lag. Ja. Her kommer Skjervøy ute på høyre kant. Nerskogen fanger den. Har de alle muligheter. De er foran med ett mål. Det ett minutt igjen å spille, og Nerskogen har kontroll på ball. Det rolig spill nå. De bruker den tida som de kan. Fra back til back ut til Simensen. Han prøver å gå innover. Blir låst. Frikast for Nerskogen. Ballen i spill igjen. 40 sekunder igjen. Velger fremdeles å stå ganske langt inne. Så det et lurt innspill fra Simensen, men det gikk via en hand, og det blir også frikast til Nerskogen når det er 25 sekunder igjen. Ja, de får lov å spille ut. Det ikke noe tegn til passivt tegnet fra dommeren. Nytt frikast for Nerskogen. Leder med ett mål. 12 sekunder igjen. Det bare å ha fart på ball. Håkon Tverrfjell prøver seg med et skudd. Redning av keeper. Fanges opp av Nerskogen. Ny avslutning. Ny redning av keeper. Men den går utover sidelinja. Og dermed Nerskogen mestra. Ja, tenk på det at Nerskogen har fått mestra i år. Ja, veldig bra. Og,